Stavanger, the most beautiful city in the Det regner, og det surt i Stavanger i dag. Det 6 grader. I morgen skal det bli mye verre. Temperaturen skal rett nok ikke gå noe ned, men det skal komme slutt. Så tidlig, midt i november, slutt. Blir det en kalde vinter i Norge? Så ikke sånn iskaldt ut langs kysten på dette kartet her, men... Det meldes i hvert fall sludd i Stavanger i morgen. Jeg er glad jeg ikke er der. Det er ikke noe som er verre enn snø, altså. Det er til å bli deprimert av. Jeg håper dere holder ut. Ha en best mulig dag og best mulig helg. Når den tid kommer i Stavanger, stakker. Imagine that.